da hiver inn på her, er det mest som liksom med da. At du bare... Så hvis du begynner å le eller blir nervøs, så er det bare bra. Da blir det jo kleint. Ja, det er fantastisk. Det er jo ikke sånn at her er en mulighet man får hver dag. Det er jo kanskje en eller to ganger i livet. Så ja, det var veldig spennende. Sånn at de her er like viktige å kunne uten at akkurat så grafikkene. De er like viktige med. Fiskene er setter opp eksempelene. Og forholdet til familiene kanskje det er viktig. Det synes vi er litt ekstra stas å ha med litt aktuelle skuespillere som kan gi innsikt i det å være foran kamera. Den tilbakemeldingen hun gir er jo absolutt... Hun ser hva vi sliter med, rett og slett. Og hva vi trenger å få hjelp med.